En riktig god mandag alle sammen, og velkommen til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen. Mitt navn Marius Lorentzen, sammen med aksjekommentator Carl A. Månes fra Smestadammen her i Oslo på denne 18. mars. Statkraft har annonsert hvem som skal ta over etter Christian Rynning Tønnesen. Vi starter havvindauksjonen på Sørlige Nordsjø 2 i dag, og det blir en uke med rentemøter og atter flere rentemøter. Dagens gjest er Paul Skoe, sjefen i Green Transition Holding, som skal satse på karbonfangst i Kanada. Og så får vi ta en titt på markedet da, i det vi sparker i gang en ny uke like før påske. Hovedindeksen er ventet opp 0,1% av det med markets i dag. Vi så jo at vi endte ned opp 0,2 på fredag, og selv om vi mistet litt oppdrift da utover ettermiddagen, så endte vi likevel uken i pluss. Av Wilco LNG og Himalaya Shipping går ex utbytte i dag, og på Wall Street så vi jo en litt surere trend da, der Jones sendte ned 0,5% og S&P ned 0,7. Den indeksen er ned nå 2 uker på rad. Nasdaq ned hele prosenten da, med Nvidia så vidt i rødt, men det var aktører som Microsoft, Meta og Amazon som alle falt pluss minus 2% som bidro mest til det fallet. Og så får vi se da hva Federal Reserve gjør på onsdag. Det er ikke ventet noen renteendring der i går. Nordsjøoljen er opp nesten prosenten i dag og ligger og snuser på $86 fatet. I Asia så ser vi at indeksen har tikket oppover før rentemøtet i Japan i morgen, og på kinesiske makrotall. Det er jo ventet at Bank of Japan vil gå fra minus 0,1 til 0 i renten. Kinesiske industriproduksjonen steg 7% i perioden januar-februar mot året før. Detaljhandelen opp 5,5%, begge bedre enn ventet. Og så så vi også et fall i eiendomsinvesteringer ifølge da disse tallene fra kinesiske myndigheter på 9% fra år før. Ledigheten i de store byene måles til 5,3. Vi så at Hang Seng lå ned 0,3. I dag, men ligger nå nesten opp 0,2, så har da hevet seg 0,5% omtrent på tallene. Vi har fått litt makrotall fra DNB også. Fra norsk økonomi. Fastlands-Norge vokste med 0,4% fra desember til januar, og husholdningens konsum gikk ned med 0,4%. Og skal vi tro sjeføkonomenes første reaksjoner, så ser det ikke ut til noen renteendring fra Norges Bank på torsdag. Birgitte Ringstad-Vartdal er ny konsernsjef i Statkraft etter at Christian Rynning Tønnesen nå går av litt tidligere enn han har signalisert. Allerede nå, helt ved starten av april, så skal Vartdal begynne i jobben. Hun er jo i dag Nordensjef i Statkraft, har tidligere vært finansdirektør i Golden Ocean, og annonseringen fra Statkraft og styrelederen der skjer jo da rett etter at Hydro i forrige uke annonserte at Eivind Kallevik tar over etter Hilde Merete Åsheim i aluminiumsgiganten, og nå gjenstår vel bare Telenor og Schibsted og de selskapene vi vet om. Til slutt får jeg bare nevne denne havvindauksjonen da. Mye spenning knyttet rundt den. Flere har hoppet av lasset, inkludert Norsk Hydro, så nå er det omtrent bare Statoil og Equinor og Statkraft igjen, og i dag klokken 9 så starter også auksjonen om å få delta der også. Akersystemet er også fortsatt med, får jeg ta med, og systemet er slik at det er en såkalt åpen engelsk auksjon, som betyr at aktørene da vil by lavere og lavere per kilowattime utover i auksjonen. Vi skal selvfølgelig holde et øye om utvikling der utover dagen. God morgen og god mandag, Carl Johan. Det har vært valg i Russland også. Ikke helt overraskende så stakk Putin av med seieren. Nei, du vet hva Stalin sier, det er ikke de som stemmer som har valget, det er de som teller stemmene. Ja. Jeg hørte han gjorde veldig godt på digitalt valg. Ja, ikke sant? Han stemte jo selv digitalt, så ja. Her er et klipp fra Reuters eller hvor det var, hvor han satt og stemte på PC-en sin. Det er kun Saddam som har hatt bedre valgoppslutning på et valg enn Putin, står det i avisene, så man må stole på det. Han trenger jo litt gode nyheter etter alle tappene på slagmarken i Ukraina. Ja, men det er jo klart det er jo, Ukraina har jo benyttet helgen da, til å gå til angrep på en rekke raffinerier, da, og de treffer jo forbausende godt av disse distillasjonstårnene i raffineriene, og det er jo, hvis du går på Twitter, så finner du sånn bingo-kort da, for hvor mange det er vel en 30 raffinerier på et bingo-kort, og de har jo snart truffet halvparten av de, og det går jo ut over både eksporten av diesel, det går ut over forbruket av diesel og bensin lokalt, og det, men det medfører jo da at det blir mer olje som blir tilgjengelig for eksport. Mm. Så sånn sett så vil jo det vil jo påvirke shippingraten, vil jeg tro. Og vi ser vel, jeg har en artikkel i avisen i dag om at raten er tredoblet, altså det blir mindre bensin og diesel til markedet, og mer olje og mer som skal fraktes. Ja, oljekartammer var jo faktisk påpekte vel at de selger også disse
long range 2-kategorien på produkttank gjorde det veldig bra om dagen. Ja, det er jo chip som bruker å gå til Asia, for som, og det er jo et segment som har slitt i mange, mange år, og som har jo gjort det godt nå. Så, det er, så der skjer det ting, og det løfter jo oljeprisen, og det er jo, ja, det er jo, det viser jo da at Ukraina, de slår tilbake, så det er jo en flyttende krig dette. Ja. Og Norge bruker jo penger på krigsutstyr, ikke sant? Vi 1 milliard på NASAMS raketter, 2,5 milliard kroner på kystforsvar. Så vi bruker mye penger på forsvar, men det er vel 3,5 milliard, det er vel en dag med oljeinntekter, ikke det? Ja, det er sånn, ja. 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 Så vi har råd til det. Men 2% av BNP skal vi karre oss opp på i år, da. Ja, ja. Ja. Du, vi må nesten snakke litt om våre naboer i øst, nemlig svenskene, ja. For Intrum, som jo også har kontor vegg i vegg med oss her, inkassofirma. Ned kraftig, de er altså ned 75% nå bare siden nyttår. De falt to ganger omtrent 85% her på tampen av forrige uke. Dette er en bransje som har tunge problemer. Kredinor har jo byttet ut sjefen sin. Vi ser at kapitalkostnadene deres er høye. Hva er det som skjer i Intrum? Nei, det er en bransje som har slitt en stund. De har hatt veldig høye finansieringskostnader, og jeg skrev vel en kommentar for snart et år siden i Kassogigant i luksusfellen. Og det er en bransje som er under endring. Digitalisering gjør jo det at bedrifter kan jo ikke lenger bare sende ut regninger i juni, og når folk er fire uker på ferie i Sverige, så glemmer man å betale, så får man inkassogur på det. Alt er jo digitalt nå, så veldig mange ting endrer seg, og så lever bransjen også fortsatt i det drømmen om de store klippene da, som var på å kjøpe disse her gjeldsporteføljene som var tidlig på 90-tallet, hvor det ble gjort formuer. Det er noe av det verste du kan få i en bransje. Det er når du har drømmen om store gevinster, og at du til slutt da tror at det skal, og det virker ikke å være der, og nå går jo de tilbake til scratch, da skal jo de bare leve av, de skal liksom reskalere businessen da, og restrukturere, og at du skal leve av vanlig inkasso igjen, men i den prosessen da, så går, ser det ut at hele egenkapitalen går tapt, og det så vi vel allerede for et år siden. Og, det er en stor aktør da, likevel, det er jo ganske brutalt. Stor aktør, og, men der markedet endrer seg, og men igjen, det viser det at hvis du tror ting var evig, at du tror du er helt usårbar, så er ikke verden sånn, altså. Og det er klart, når Intrum sliter, så sliter jo alle de andre også. Ja. Men det går på overconfidence i at du egentlig ikke vet hva du holder på med, da. Mm. Det leder oss jo litt, kan vi si, over til noen andre som holder på med renter, holdt jeg på å si. Du skriver jo om refinansieringen til amerikanerne, som bare blir dyrere og dyrere. Hva er det de legger på? 1000 milliarder i statsgjeld hver hundrede dag? Ja, og det, man kan jo lure på hvor de pengene blir da. Men så langt da, så er situasjonen at obligasjonsmarkedet stoler på at Federal Reserve har kontroll, og at 10-årsrenten er på rundt 4,3%. Og testen på om det virkelig gjelder, får vi jo se når de begynner å kutte rentene, da. For Federal Reserve kontrollerer jo kortenden, og der er jo det positive realrente, ikke sant? Der du har over 5%, og inflasjonen er et sted mellom, ja, rundt 3%. 3,5, ja. Så det er positive, 2% positive realrente. Og når de begynner å kutte, da, fordi at de kan jo velge å gjøre det av ren politikk, selv om de ikke får ned inflasjon, fordi de tror den skal på vei ned dit, så er spørsmålet da hvordan obligasjonsmarkedet reagerer på det. Og før de begynner å kutte, så får vi ikke den store testen. Og i mellomtida så bruker USA penger som there's no tomorrow, altså. Og det viser jo hvor viktig det er for Biden å holde god stemning fram mot valget. Enormt forbruk. Og det er det en makroøkonom som har i modellene sine, så det er ikke så vanskelig, og det er vanskelig å modellere dette, for det brukes så enormt mye penger. Og det er som om det skulle vært krig. Men det var vel Ken Griffin i sitt av del som sa det i forrige uke, så vidt jeg husker han var intervjuet her på CNBC. Flere andre har sagt også at det vil jo være krise hvis de må plutselig, hvis de begynner å kutte, og så må de gå tilbake igjen og øke fordi at de ser at inflasjonen plutselig hopper opp. Vi har en lønnsvekst som ligger godt over, den er på 4-tallet. Ok, inflasjonen på 3,2, men det er jo fortsatt nesten 1,5% over der den skal være på lang sikt, da. Ja, men dette er politikk, og
valgkampsesongen er veldig kort. Det er ferie i USA helt til liksom, første uken i september. Og da er det valgkamp i to måneder før det er valg i første helgen i november. Så tidspunktet de kan kutte er realistisk sett et lite kutt i juni. Og det kan jo de tillate seg når renten er, den er så høy at de kan gjøre det. Og det vil være politikk da, hvis de gjør det, for å signalisere at de er på rett vei. Gå ned 0,25? Ja, ikke sant? Vise, men det er eller må politikk. Man se firetallet på de rentene? Jeg vet ikke. Nei, men alt det der er politikk når du har positiv realrente. Og det er et valg, men når du kommer over valget, så du har jo en situasjon hvor økonomien også blir holdt oppe da, av at folk har oppsparte midler fra pandemien, og pengene som brukes her er jo også sentralbanken som har hatt oppsparte midler. Så, i tillegg så har man jo forhandlet i Jordman da, med en tidligere leder for kongressen, den republikanske lederen, at det er ubegrenset gjeldstak frem til 2025. Mm. Så man har jo forberedt seg på den situasjonen hvor Kina skal selge alle sine statsobligasjoner, og at de skal slutte å kjøpe statsobligasjoner. For det har jo vært en slags merkantilistisk lykkelandsverden hvor USA har holdt ned rentene, land som Norge, Midtøsten, Kina og Russland har investert, og overskuddet har blitt investert i amerikanske statsobligasjoner, som så da har presset ned rentene, som har gjort at du har kunnet investere mer og skape enda mer overskudd. Og på et eller annet tidspunkt, så når da Qatar sier nei, men nå trenger ikke disse pengene, nå bestiller vi 100 LNG-skip til 200 millioner dollar stykket, så de 2 trillioner dollar som vi hadde tenkt å kjøpe statsobligasjon, de kommer ikke de neste ti årene. Kina slutter å kjøpe, Japan slutter å kjøpe, det er bare Norge som er igjen og kjøper statsobligasjoner, og det gjør man kanskje på om man skal satse på private equity i stedet. Og superforvalteren var tangen, ja. Ja, og så er det liksom, så blir liksom spørsmålet da, du kommer til et punkt hvor at tilbud og etterspørselen av statsobligasjoner, hvis det kommer ut av synk da, at det blir færre som kjøper, så vil rentene stige. Og USA må jo, spareratene i USA er jo nå null, eller kanskje negativ også, fordi at det har vært så mye oppsparte midler, og et land kan ikke ha null i spareratt så veldig lang tid. Og du kommer til et punkt hvor det begynner å svire etter, men det er obligasjonsmarkedet som kommer til å si fra. Ja. Vi skal følge med. Jeg tenkte, får vi bare ta overskriften. Det blir jo Japan og Australia i morgen. Ventet da en liten økning fra Japan, null endring i Australia. Så har vi Fed på onsdag, ventet ingen endring. Og så får vi da Norges Bank, Schweiz og England alle sammen på torsdag. Ja, nei, det er sentralbankuke dette her. Det er sentralbankuke, og så er det påske. Ja. Vi skal følge med Karl-Johan. Jeg tenkte ellers bare å nevne et par nyheter som kom på fredag, som har vært å få med seg. BlueNord, tidligere Noreco, melder om at de har begynt å ta imot gass da, fra DANF-plattformen til dette nye, eller nyutviklete, får vi si, Tyra-feltet de er med på. Og så kom også Archer fredag med en melding om at de kjøper 65% av Vertical Services AS for 25 millioner norske kroner, pluss at de bidrar med en del av sin egen virksomhet inn i dette selskapet. Dette er jo da et selskap som ble etablert i 2003 med 125 ansatte, som blant annet driver da med inspeksjon, installasjon og vedlikehold, både mot fossilnæringen, får jeg si, også fornybar, inkludert vindkraft både på land og til sjøs. Og da Dag Skinlo, sjefen i Archer, peker på skal bistå selskapet til da ekspandere inn i fornybar energi. Archer-reaksjonen ligger uendret i dag. En aksje som er opp en halv prosent er Dolphin Drilling. De meldte da først i forrige uke at de skroter Bideford Dolphin-riggen, og så kom det da en melding fredag om at de har fått en kontrakt av Oil India, et av landets oljeselskaper da, på minst 154 millioner dollar for Blackford Dolphin, som bekrefter en intensjonsavtale de først meldte om i oktober. Kontrakten starter i andre halvår og løper da i minst 14 måneder over tre brønner, og så da kommer det potensielt opsjoner på 7 måneder til. Hovedindeksen på Oslo Børs starter opp halve prosenten i dag. Shippingindeksen, vi snakker litt om de, opp 0,75%. Og så har vi en oljepris da, som har nå oppover prosenten og snuser på 86 dollar fatet. Vi skal få inn dagens gjest og er tilbake rett etter dette. Metodet er å unngå de dårlige selskapene. Skadefri, det er jo den eneste ekte glede, eller hva man sier. Og da må vi mene at den er for høyt til å være bærekraftig, og at arbeidstakerne får et lønnsvekst som blir for høy. Og det ser vi nå over hele fjøla. Men det er klart, det er tøft psykisk, altså. Ja. Du har bare lyst til å bli i senga og vente på neste gang det blir mørkt. At Finansavisen skal ha en finanspodd, det var det kanskje på tide. Og litt sånn der, hva man sier, har du laget bok av Ringnes her også, da? Ikke sant?
Da skal vi til dagens gjest, for samtidig som Capsol Technologies akkurat har fått ny sjef, og Aker Carbon Capture kanskje ser ut til å klare å sikre seg Klemetsrud-prosjektet i Oslo etter å ha utkonkurrert Technip, så har vi også sett at EUs kvotepriser på CO2 har falt kraftig fra toppen i fjor vår. Og da er det kanskje Canada man skal satse på, eller hva er Paul Skoer, sjef i Green Transition Holding? Velkommen til oss. Takk. Du, dere er jo et slags, altså, litt enkelt sagt, et slags Aker Horizons, fordi dere er et holdingsselskap, altså Green Transition Holding, med flere underselskaper som satser på ulike former for, skal vi si, grønn energi og nye løsninger. Ja. Og Varme Energy er en av disse her, en litt sånn kobling mellom norsk og engelsk, som også skal bygge avfallsanlegg med CO2-rensing i Canada. Ja. Hei, takk for at jeg får lov til å komme, for det første. Så ja, vi har GTH er et industrielt investeringsselskap, så du kan jo si at vi sammenligner oss med Aker Horizon, men... Felles foreløpig på OTC, ikke på Oslo. Ja, ja, litt forskjellig der. Nei, så vi har holdt på i 3 år, der ideen helt fra starten av var å bygge en built-on-and-operate-plattform i forhold til grønn energi. Avfallsforbrenning kom opp som et attraktivt område. Jeg selv har bakgrunn fra olje og gass og Aker-systemet, der jeg var i 10 år, og waste management, der jeg jobbet i norsk gjenvinning her i Norge. Så det er en kombinasjon av det, der vi så et spennende marked for avfallsforbrenning. Skal man ha et langsiktig view på avfallsforbrenning, så mener vi at vi også må ha en strategi i forhold til karbon og karbonfangst. Markedet for karbonfangst i dag, som vi vet eksisterer, er i Alberta i Canada. Der er det CO2-pipe. Du kan lagre CO2 i dag. De lagrer CO2 i dag for lagring og ikke for EOR. Altså økt oljeutvinning, ja. Yes. Og så har de en strategi der du har en karbonskatt i dag på rundt 80 kanadiske dollar, som øker til 170 dollar, som gjør at du får en visibilitet på salg av CO2-credits, som du påpeker er en utfordring her i Europa. Ja, for det er fastsatte priser, ikke en kvotepris som... Ja, det er jo begge deler, da, men de har jo en skatt da, på 80 dollar i dag, som øker med 15 dollar i året, opp til 170. Ligner litt på Norge, sånn sett. Og så har de et subsidiesystem, som gjør at du får tilbake om lag 50% av investeringen på CCS, da, hvis du bygger anlegget innen 2030. Men dere har jo, en ting er jo Robert McLeod, tidligere frontline-sjefen, som er engasjert i dette systemet, men jeg ser også to kanadere, både Wendy Lam-sjefen, nye sjefen i Capsol Technologies, og Nadia Wiggen, ja, som vi jo husker fra Pareto nå hos Velland Capital. Holdt jeg på å si, kom kanaderne inn i styret først, eller hadde dere bestemt dere, og så bestemt dere for å satse på Canada, eller var det motsatt? Nei, vi gjorde en veldig markedsanalyse på det, og så ser vi at waste energy er en proven technology, så i verden så finnes det 1600 anlegg. I Canada så finnes det 3 bittesmå. Canada er jo et enormt land med store muligheter, som har ambisjoner om å konvertere til det grønne. Så det var jo egentlig en sånn satsing, er dette mulig å få til? Så vi begynte for 1,5 år siden, fant oss et lokalt team, og tok en rundreise fra Toronto til Calgary. På 2 uker og møtte både politikere og investorer, og så hva det markedet var. Jeg fikk rask tilbakemelding at dette er positivt. Grunnen til at man får det til i dag og ikke i går, er rett og slett at du får betalt for karbonbiten. Så et waste-to-energy-anlegg i Canada tidligere hadde vært vanskelig å få til, men nå som du kan selge CO2-krediter i det markedet, så åpner det opp for anlegg. Dere har en, holdt jeg på å si, CO2-kunde, altså leverandør, holdt jeg på å si, som kan levere avfall inn. Ja, så det finnes pipeline. Ja, så det som vi har fått til er jo å snakke med kommunene, og så har vi sikret oss en stor avtale med Edmonton, som ligger i den største byen i Alberta. Ja. Ja, en av de største byene, så er Calgary og Edmonton. Ja. Sikret oss en 15 års pluss lang avtale der for levering av avfall til oss, som vi da får betalt for. Og så har vi sikret oss en strømavtale på 15 år pluss, lik linje. Og så har vi fått betydelig bud på CO2-krediter der borte på tilsvarende lengde, da, 15 år pluss. Som gjør at dette blir et infrastrukturprosjekt, så det vi har gjort er å sikre oss langsiktige offtake-avtaler, som gjør at vi kan regne gjennom investeringen, da, og tjene penger på det. Men er det, jeg merker det er jo flere som nå sier at de skal bort til USA. En ting er jo Nell Hydrogen, men vi har jo Aker Carbon Capture, Karl Johan, det er mye og Capsule snakker om det. Det er mye Texas. Men det er jo mange som vil til Nord-Amerika, ja. Så det virker jo liksom som om det er mer interessant enn Europa. Fordi... Men der sitter en skribent som heter Robert Bryce, og han har det mest, det heter Doomberg, det er
det mest, det er ingenting som blir lest mer enn hans Substack. Og han sier jo da, det karbon kan lagres, og det, prisningen fungerer, men du klarer ikke å skalere dette her. Det fungerer i akkurat som hydrogen, du kan lage hydrogen på laboratoriet, men det veldig vanskelig å skalere utover pilotanlegg. Mm. Du kan gjøre dette her i et lite, men det har ikke noen virkning, og hva synes du om slike synspunkter, at du kan aldri få noen stor volym på den type karbonfangst og lagring? Nei, altså, fordelen med Alberta, en grunn til at vi valgte det, er jo at det er en av verdens tredje største lagringsfelt, og så ser vi også gassfelt i dag. Og der det er gassfelt, kan det også lagre CO2. Det er jo en stat med 5 millioner mennesker, som husker ikke antall millioner tonn CO2 de spruter ut i året der, men det er jo definitivt mye. Så der er potensialet stort for å gjøre dette stort. Lagring er ikke noe problem. Alle er enige om det. Prisningen er også løslig, men fangsten, hvordan skalerer du den? Nei, altså, der tror jeg det er mange utviklinger i dag. I dag er det aminer-teknologier som Aker Carbon som er proven, og kapsol på potassium og andre. Det vi tror på er jo at dette vil være en enorm utvikling. Så vi ønsker jo ikke å binde oss til noen teknologi der i dag, men vi ønsker å være med på teknologiløpet. Det vi velger på vårt første anlegg nå er selvfølgelig amin, for det som er proven, sånn som vi ser det i dag. Det er det også våre industrielle partnere ønsker å utvikle. Men jeg tror her må det skje mye, og så er det jo, og må man jo også ha økonomi i det for å få det til. Da. Så det at noen må gå frem og kjøpe CO2-krediter av en eller annen sort, eller at man må beskatte industrien gradvis oppover slik at de tar initiativ. Da, tror jeg. Ja, for jeg ser at dere skal potensielt ta investeringsbeslutning i år. Ja. På et anlegg som fort koster over 2,2 milliarder kroner. Ja. Vi fanger 180 000 tonn. Det er jo, nå får vi se hva Klemetsrud ender på, da, men de har tidligere sagt 400, men det er vel litt i spill nå i kostnadskutteprosessen der i gården. Ja. Ja, dere vet dere da hvilke, for det har jo et, hva skal vi si, helt slags Aker Carbon Capture i Green Transition Holding da, altså Circular heter selskapet. Ja, Carbon Circle heter det. Har dere da valgt teknologi eller valgt selskap som skal levere dette her? Ja, altså Carbon Circle har en aktiv rolle og har hatt en aktiv rolle i Canada lenge, men vi har jo i prosjektet vårt, det første prosjektet, så er det jo et dyrt prosjekt, så vi har fått en industriell partner som vi ikke kan navne igjen da, med et blue chip kanadisk børsnotert energiselskap, som har gått inn og tar 50% av investeringen, da, og er med å dekke investeringer nå, som priser, som gir oss en pre-money da, på det prosjektet. Så det er priser i det prosjektet nord for 20 millioner dollar i dag, på før bygging da, når de kommer inn. Men dere må dekke det, de dekker 100 millioner dollar selv omtrent, da. Ja, og så er det jo spørsmålet fra hvor skal vi hente de pengene selv, og så kan man jo selvfølgelig gjeldsfinansiere oppi dette. Så vi får en kombinasjon mellom eierskap og penger, da, som vi da kan konvertere inn i videre eierskap hvis vi vil det. Men dere skal gå til 180 000 tonn fra dag 1 i 2027? Ja, det er jo en stor andel av inntekten vår på prosjektet der borte er carbon credits, der vi har fått firm bid fra flere aktører allerede på lange avtaler, som gjør at vi igjen kan finansiere det, da. Dere tjener penger, dere. Vi tjener penger, faktisk. Ja. Du skal gjøre litt som Elon Musk. Han har også tjener gode penger på å bygge elbil og selge da, disse utslippskvotene til... Ja, da. Men Anna, de har jo tjent, hvis du har tittet til regnskapene til Tesla, det har vært store inntekter fra bare å selge til Toyota og General Motors og alle disse her carbon creditsene. Ja. Så klart at vi har flere prosjekter under utvikling, men det er jo som prosjektutviklere så bruker vi en del penger opp front, og så har vi sagt nå at når vi kommer til en viss fase, så får vi en industriell partner som kommer inn og funder på en måte siste delen og priser opp prosjektet, da. Så kan du si at vi bruker opp til 20 millioner kroner på å utvikle et prosjekt, og så priser vi jo nå prosjektet til 200, da, før pengene, eller før det er bygget. Og så mener vi når det er ferdig bygget, så er verdien betydelig høyere. Pluss at vi selvfølgelig kan investere mer kapital hvis vi vil, da. Men dere ser for dere at dere skal stille med da halvparten, altså rundt 100 millioner dollar av dette første prosjektet selv, da, på en eller annen måte? På en eller annen måte, ja. Så vi søker jo da både industrielle spillere videre, og eller egenkapital da, i selskapet. Ja, for det er jo som jeg nevnte på OTC-listen på Oslo Børs i dag i Green Transition Holding, da, som er jo ja, liksom holdingselskapet. Er det, altså, nå er jo ikke akkurat børsnoteringsmarkedet for å ta varme energi på børs, altså, det er jo ikke hva det var for 3 år siden. Nei. Men er det sånn dere vurderer å ta holdingselskapet på børs, eller... Det kan absolutt være aktuelt, og vi har jo laget en litt sånn fleksibel struktur, da, som du sier, at varme kan jo få en industriell partner, eller noteres, eller Carbon Circle, eller mor. Så vi har jo laget den fleksibiliteten, og søker jo da kontinuerlig
partner i den verdikjeden. Da. Vi kjører jo forbi Klemensrud-anlegg av og til, og der har det kommet på et tilbygg, og det tilbygget eies jo av de som driver med resirkulering. Men hvis du hadde investert 20 millioner kroner inn i det, hva ville du eid av det vi ser der? Har du noen fysisk utstyr der inne, eller er det bare ingeniørteamer som dere bruker? Er det noe fysisk dere har? I Kanada? Ja, i Kanada. Nei, vi har ikke noe fysisk nå. Vi har rettigheter på tomter og land og så har vi jo store oppgifter. Når du står ferdig, da skal dere eie... Når vi står ferdig, så eier vi det, ja. Så det eier... Så hvis dere har gjort... Så dere har eid en del av det tilbygget som kommer til gjenvinningsanlegget? Ja. Stemmer. Ja, så, hva er det dere eier? Hva er det fysiske? Er det en maskin inni der som sorterer ut og fanger karbon? Eller hva er det? Ja, så du får levert da, avfall inn, så avfall som brennes, ja. Så tjener man penger da, på tre områder nå. Så en er at du får betalt for avfallet. Du får tatt imot, eller tar imot. Og så får du betalt for energien du produserer. Og så får vi nå CO2. Så du lager et fullt gjenvinningsanlegg der? Ja, riktig. Fullt gjenvinningsanlegg med karbonfangst på enden. Da. Riktig, ok. Bra scratch, for det er ingenting der. Det er ingenting der i dag. Dette er et nytt marked i Canada som ikke eksisterer. Så det vi tar er en proven businessmodell på waste energy fra Europa eller Asia. Ta og bygge den i Canada, der den ikke eksisterer. Og så legger vi på karbonfangst. Så det er det som er den store enableren. Og gjør oss annerledes fra... Resirkulering av ishockeypucker. Ja, det tror jeg er viktig. Ja, for i dag, de bare dumper bosset sitt. Altså, de dumper mer enn 90% går rett på en dynge. Og den hvite posten som vi har hjemme, bare, og sofaer og alt mulig sånt, på et hull i bakken, og så kjører det over. Det er som hvis du kjører på I-95 fra New York til Miami, av og til så plutselig kjører du forbi, så er det sånn kjempelangt tog. Ja. Det går hver dag fra New York ned til Florida med masse husholdningsavfall. Ja. Så det som Canada holder på med har vi jo ikke lov til i Norge, det har vi lov til for mange, mange år. Da. Så det er fra scratch, men dere har 8 prosjekter som dere har på tegnebrettet her. Ja. Men er det sånn copy-paste at dere laver ett, og så bare tar dere det samme? Ja, så vi prøver å standardisere det, da. Så det er jo målet, så de fabrikkene blir jo veldig, veldig like, selvfølgelig. Og så blir det jo helt sikkert noen avvik som det alltid blir. Men målet har vært å bygge disse standarder, da. Men skal dere selge fjernvarme også? Altså litt som selvfølgelig på Klemmesrud? I Kanada så eksisterer jo ikke fjernvarme. Nei. Så vi har jo forklart til hva det er da, og mulighetene. Dette anlegget ligger jo langt ute i et industriområde, så det er ganske langt over. Men det blir solgt til industrien. Ja. Så at de erstatter gassturbiner med steam da, fra vårt anlegg, er jo ambisjonen her da. Ja, så du har potensielle industrielle kunder i nabolaget da? Ja, så det de industrielle kundene ser etter er jo å dekarbonisere energien sin, som norske bedrifter gjør. Så ønsker jo også disse prosessanleggene der borte å gjøre det da. Og så går da karbonet rett i bakken der. Du trenger jo ikke flytte det noen sted, for det er opp på gassfeltet. Ja, det er opp på gassfeltet, så det er jo en egen pipe og en egen brønn da. Slipp å flytte det, ja. Ja. Så det eneste vi bygger er en liten kompresjonsenhet for å pumpe det inn på en eksisterende pipe. Da. Ja, for da løser jo et av de største problemene her, det er å flytte på karbonen. Ja, så vi betaler jo i overkant av $10 per tonn CO2 lagret der borte, mens Northern Lights er jo nærmere $80 da, hvis vi skal lagre det der. Sånn som prisingen er. Det er såpass forskjell, ja. Og det er det som gjør økonomien da. Så vårt prosjekt All In er under $50 per tonn CO2 lagret da. Så når karbonkrediten i Europa nå er 55, da, så hadde jo teorien så hadde du da tjent $5. Da. Det hadde vært litt gøy hvis det ble badeland. Altså. Jeg tenkte på Blå Lagune, ja, som det var geotermisk på Island. Det hadde vært litt artig hvis man hadde badeland ved siden av. Ja. Men fra spøk til alvor, si litt om konkurrenter. Er det andre europeiske aktører som snuser på dette markedet? For litt som jeg nevnte, de fleste, altså om du snakker om Nail, Aker Carbon, Capsol, alle vil jo bort til Nord-Amerika i en eller annen form nå, Freyr og hele gjengen, uansett hva man driver med nesten, for å få tak i subsidier innenfor IRA, eller i Kanada har de jo egne ordninger som vi har hørt om tidligere. Er det mye konkurranse, og hvem i så fall er det som utfordrer dere på da, å bygge avfallsanlegg? Jeg tror foreløpig så er vi ganske alene med de store aktørene, altså de som eier Waste Energy-teknologien fra før, altså Hitachi Zosen og de har jo snust der borte lenge, men ikke fått til det karbonspillet, og heller ikke fått til kommunale avfallsavtaler, da, sånn som vi har gjort. For avfallsavtalprisen har vært veldig lav, så det vi har gjort er å få økt den betydelig gjennom arbeidet med kommunene og det politiske, som gjør at det er økonomi i prosjektet.
Som vi ser, USA har jo 90 waste energy-anlegg omtrent, som er litt flere enn Sverige, men er likevel ganske langt, ganske stort mulighetsbilde der også. Men Canada foreløpig, så jeg føler at vi er ganske alene i dette markedet. Men er det litt, ja, en litt måte å komme seg inn i USA på sikt, er å begynne i Canada, eller? Ja, kanskje. Altså, den industrielle partneren vi nå har oppe i Edmonton er også nede i husen. Så det er et energiselskap som sitter på begge sider. Så det er jo helt naturlig å tenke de baner. Vi må høre litt om liksom resten av GTH, da, for vi nevnte jo Carbon Circular og Varme Energy. Si litt om ellers om hva dere jobber med i dette selskapet nå, da, ulike satsinger. Ja, vi er jo rundt 70 ansatte i GTH-gruppen i selskapen i dag. Der fokus hele tiden har vært bioenergi og avfallsforbrenning og markedet rundt det. Så vi driver jo også vedlikehold og drift av både bioanlegg og waste-to-energy-anlegg. Og det er den kompetansen vi skal bruke når vi skal eie våre egne anlegg også. Så vi, Fortum, altså Celsius Oslo Varme, er jo vi en av hovedleverandørene til på service og vedlikehold. Og returkraft i Kristiansand. Da. Så det er det spacet der vi er i og har fokus på det. Vi har jo satt Hightech Vision, satset på Celsius og det. Ja. Ja. Men hvordan, det er jo gjenvinningsanlegg, så har du også plast. Det har vært en del selskaper som har bare fokusert på plast. Mm. Har du noen synspunkt på det oppi det hele, eller er det bare husholdningsavfall det går etter? Nei, så vi er jo en partner med resirkuleringsselskapene. Ja. Så det som er en utfordring med avfall er jo at det er sorteringsgraden og yielden, altså hvor rent du kan få avfallet for at du skal resirkulere det. Så plast må du jo gjerne ha en veldig høy renhetsgrad, sånn som Quantafuel trenger, sånn type PP-plast. Så hvis det er på en måte kyllingfett i den, så har de en utfordring. Så det vi gjør er at det som vi kan skaffe inn, kan jo de få, og vice versa da. Så det er et brytningspunkt mellom når det rønner å resirkulere et produkt, og når det rønner å ta det til forbrenning da, i forhold til hvor mye vil du betale for en resirkulert kopp. Mm. Det er et brytningspunkt for alle der da. Og når vi fanger da karbonene på slutten av det, så reduserer det jo godt over 90% av utslippet da. Tomra, de alle vet jo at de har pantautomater, men det veldig få vet om det at de har noe som kalles MRF, Material yes. Recycling Facilities, der de har en teknologi som sorterer avfall. Mm. Bruker dere den, eller bruker dere andre til å sortere? Vi bruker andre partnere til å gjøre det, typ Norsk Gjenvinning her da, eller Waste Management i USA. Så det vi har avtalt med. Men du kan jo kjøpe teknologien fra Tomra. Ja, men de tar, vi henter ikke avfallet hjemme hos deg eller her på men det er jo, på børsmålen. Okay. Men du kjøper ikke teknologi fra Tomra på ditt anlegg, altså? Nei, vi trenger ikke det. For det vi tar imot på en måte det som de har ferdig sortert. Da. Ja, når de har sortert det, riktig. Og det har gått til resirkulering der, riktig. Og så går det til den bøtta, så tar riktig. Vi den der. Pål Skoe i Green Transition Holding, tusen takk for besøket, så blir det spennende å følge med, så vi ser om det blir noe emisjon eller børsnotering eller noe, kanskje ikke i år da, men med tiden. Takk for besøket. På tappen av sendingen tenkte jeg bare å nevne et par også nyheter som har vært å få med seg, det børsen starter opp 0,7% i dag. Siem Offshore, sin Siem Ruby ankerhåndterer, er tildelt en kontrakt av et stort internasjonalt oljeselskap som dekker resten av 2024, melder de. Kontrakten er utenfor Nordsjøen og starter opp innen relativt kort tid. Og så er det FAs innsideportefølje da. Utgår TGS, og vi tar inn Kongsberg Automotive. Til slutt tenkte jeg også bare å nevne Storebrand, som har denne skattesaken gående med staten. I desember informerte selskapet om at Finansdepartementet da hadde tatt ut en stevning mot skatteklagenemndas avgjørelse til fordel for Storebrand i skattesaken, som gjelder da konsernbid. Om konsernbidrag skal redusere inngangsverdien på aksjer for Storebrand livsforsikring. Nå sier Finansdepartementet at de ikke vil argumentere for at stevningen omfatter indirekte konsernbidrag, og siden Storebrand livsforsikrings skattesak i hovedsak da dreier seg om indirekte konsernbidrag, så betyr den avklaringen at det vesentlige av Storebrands sak er da endelig avgjort. Brentoljen ligger på 85,88 nå, opp 1,1%. Ser også ut til at vi har en stort sett relativt grønn start rundt i Børs-Europa, med unntak av Stockholm, som er ned 0,2%. Vi nevnte jo de gode tallene i Asia.
ligger litt bak på Kina, som bare, i gåsene bare opp 0,1 hvis vi sitter på Hang Seng. S&P Asia 50 opp 0,6, men altså Nikkei opp 2,7% i dag. Dagen før da vi får rentebeslutningen fra Bank of Japan. Det var børsmålen for denne mandag 18. mars. Husk å få med deg økonominyhetene 14.30. Da får vi med oss Trygve Hegnar i mellomtiden. Så får du som alltid siste nytt på F1, og inkludert makrotalene som kanskje sier noe om hva vi kan vente oss til Norges Bank på torsdag. Ha en riktig god mandag alle sammen. Vi ses.